Ja, da vi her da, torsdag igjen. Og det så flott vær I Oslo, fordi jeg sitter her I shorts og tusler rundt. Jeg går på lang skogstur, og hun gift med, hun bader I Sundsvann. Det litt fremt, tross alt september, og Norge, så uansett hvor varmt det måtte være, og det var 26 grader I Oslo I går, så det bra det. Da liksom hadde det varmere, og så var det litt kaldere I dag. Da. Så, ja. Så då är det torsdag. Litt sorry, beklager att det var litt sånn tull med ost att det ikke kom noen melding om det litt før I tidligere I dag, så det jo litt urettferdig, men det har vært litt sånn stressende vike. Så det har vært litt mye å tenke på, så jeg ble plutselig mint på det I går, liksom sånn, det hva slags ost skal du ha på torsdag? Torsdag. Ja. Så det beklager jeg. Men så jeg måtte rushe meg ned I mathallen I dag og på jakt til et eller annet inspirasjon. Og der fant jeg en fin ost. Fant en sveitsisk ost. Og jeg lurer nesten på om det første gang vi har en sveitsisk ost her. Som da heter Vacherin Vaudois. Vacherin har jo da sveitserne litt sånn jeg ikke helt på, men de bruker det altså den sveitsiske montoren I dag 9, jeg lurer på om den kom I salg I morgen den sveitsiske montoren den heter jo Vacherin Montor ja. Så heter for så vidt den franske også Vacherin men den heter Vacherin Diodo så det sånn sett noe annet. Så, og denne produsenten her, han lager denne osten her som heter Vacherin Vaudois, den lager han om sommeren, og frem til da han begynte å lage Montor, og det vel cirka 10. August, de har lov til å begynne til på det. Mange andre lager jo Conté om sommeren, så går de over til Montor om vinteren. Og så tilbake til kontéen. Så sann nå det. Ja, det ikke så veldig mye jeg har funnet ut om denne produsenten, bortsett fra at det et meieri, jeg tror det heter letteri, bra, kono eller noe sånt. Så skal jeg prøve å finne det. Kono, ja. Står kanskje der det, letteri Daniel Kono og så finner jeg så fryktelig mye mer om det enn det så det får være som det da kantone Vaud går jo fra grensen mot Frankrike, altså rundt Genève, og så går det langs med Genève-sjøen østover og så runder det nedover ikke helt ned til franske grenser igjen men så går det litt oppover mot Neuchâtel-sjøen da. Nå har dere for dere tenke. Hovedstaden Lausanne, eller altså så, provinshovedstaden, eller kantonhovedstaden da Lausanne. Så det det. Altså, vi kan jo se litt på denne osten her, da, fordi at den jo litt spesiell. Den ganske rennende, ser dere. Og så disse strippene her, da. Liksom sånn, den jo litt misfarget, hvis man skal si det. Men det altså at det ligger to striper med ukser, nei, så ikke noe bedre der, med aske inni der. Så det litt sånn morbier-aktig, den blir jo også laget I jura, da rett nok på andre siden av grensa. Så den må jo være I jura, den her ser de laget Montor da på resten av året. Så vaska skorpe, eller som det heter på fransk, Vaudois, Vacherin Vaudois, Suisse heter den da, etter fromage à pâte molle à croûte lavée. Altså vaska skorpe. Og så ser dere, for det litt sånn smått trente øye, at de vannet litt ut denne saltlaken, så de blir saltoppløsninger som de vasket med, for da får vi framvekst av melkesopp, og det det kvite her. Så det sånn funker det. Og så har den da sånn gran spon,
Sangle heter jo det på fransk, rundt da. Så det har jo for så vidt mange oster da, som litt mjuke av seg. Så ja, det vel det. Skal vi smake på den da? Ja, hva drikker vi? Ja, det liksom, her skal vi se. Det her drikker vi. Maximin Greenhouse Riesling 2018 Herrenberg Spätlese. Av det ser dere, det 21% alkohol, så det ganske mild moselvin, gråse gvetsch, grecht, gråse lege. Så det, ja, veldig fin, ganske søt, men det var det. Nydelig vin, sånn sett, selv om den litt søt av seg, litt bær-smak på den, bær-ton. Skal vi smake på det her da? Jeg har så vidt smakt på den i butikken, så det veldig rennende, jeg har ikke vært ute lenge, kom nesten ikke rett på kjøleskap, det gjorde jeg ikke. Men det var ikke så langt unna. Måtte bare se hva han koster i hvor noe enn det er. Det var mye billigere enn i Norge. den er fin, vet du. Veldig mild i smaken. Kan man smake litt. Skorpa er ganske hard. Så det er litt sånn krongelig å skjere gjennom. Så du kjenner litt sånn... Typisk vaska, for den får litt sånn sand i seg, og det veldig vanlig når, når skorpen er vaska på disse litt mjuke ostene. Så er den litt sånn, sånn, litt sånn vegetalsk, mineralsk, vegetalsk kanskje. I smaken på grunn av har litt sånn islettig på grunn av aska. Kanskje helt vise av kniven. Men det bare jeg som skal spise også. Så jeg skal se den litt sånn gi litt etter da. Fantastisk godt. Det er bare en nytelse det her. Det er ikke så mye mer å si. Vacherin Vaudois. Jeg har funnet at kanskje den også går under tom Vaudois, men jeg slett ikke sikker på at det samme osten. Men det jo typisk at den her, den litt, den ganske stor. Og ja, sånn et godt kilo vil jeg tro, altså sånn totalt sett, og litt oval i forma. Så det var grunnen dit jeg tenkte da. Så den ja, du må på en måte skjere litt sånn som Montour, at du tar med en ost. Montour kom jo også i litt sånn større med, sånn bryde målstørrelse hvis du vil ha det. Så den kom ikke bare disse boksene som vi kjenner, og den kom i den boksen på rundt 450 gram som er vanlig i Norge, og så kom han i en som er litt større, 600 gram i hvert fall. Og så kom han med sånn stor, sånn brydemovaktig størrelse, så såpass tynn da, og ja. 30 centimeter i diameter, vil jeg tro. Så, og den her er da ganske mye større. Ser dere fine huset bak meg? Jeg tenkte kanskje at det her var litt sånn sveitsig, men det var litt for grønt. Jeg skulle hatt noe fjell bak. Så, men jeg vet jo ikke om det så mye fjell akkurat der den osten kommer fra. Kanskje litt sånn, jo da, mot Frankrike. Ja, det er ikke så mye fjell akkurat der. Det er ikke det.
har kjørt her fra Genève til Vaudois I Jura. En fin tur. Så litt høyt, men ikke noe sånn alpeaktig. Så det nå det. Så heisan Marit. Sånn, hvis dere har halvparten så fint før som vi har, det tror jeg dere har. Liksom sånn, så det fint på I Ulsteinvik. Så ja, det vel kanskje det. Det jo litt synd at alle disse ostene ikke så godt tilgjengelige der ute. Det synes jeg kanskje de burde være I litt større grad, men det har jo litt med import og, og distribusjon og alle mulige sånne ting da, så det ikke så godt. Så. Ost jo en forgangen vare, altså en forgjengelig vare, altså man skal ha en omløp på den, så det ikke sikkert alle ser som meg. Så sånn det. Jeg vil kanskje ikke så fryktelig mye mer å si. Det går jo ikke så lang tid når du har bare en ost. Jeg kan jo snakke litt I forhånden, så kose meg her. Ellers har jeg satt hele dag og gjort om osteperler, så den kommer straks. Ikke I ny drakt, altså det gjør den ikke, men det kommer nytt opplegg. Så forhåpentligvis I løpet av en dag eller to, så har vi fått greit å... redigerte til at den ser sånn noglunde presentabel ut. Den, den ligger her, men altså den kommer til å komme annerledes når vi får jobba opp dette her child-tema som vi bruker sånn på siden. Så laster vi over. Så kanskje før helga, men kanskje over helga. Men forløpig så ligger den jo der. Ja, bare å lese I vei. Så det det. Han ja. Ellers skal ikke til til bra om en vike. Holdt på å reise, for jeg fikk et oppdrag og så ble kanslert. Reiser ikke på egen hold. Vi for mye folk der I disse koronatider. Vi så også at det var andre som sa at de ikke der I år på grunn av omstendighetene. Så det vel ikke fullt hus, men jeg vil tro av, av utstillere, men jeg vil tro at det ganske mye folk I gaten, det jo der vi Så det like greit å være hjemme, etter at jeg tror det I stan, fin by det også. Så da det vel bare det å si at det valg på mandag, eller søndag og mandag I hvert fall, hvis du I Oslo, og så husk å velge, eller å stemme, heter det vel kanskje. Jeg ikke opptatt av hva du stemmer på, men bruk stemmeretten din. Det viktig at vi alle gjør. Så ha godt valg. Takk for nå, og så sjåast vi her om ei vike. Så, ha det så godt, takk!